imponerende å se Jan Mayen med egne øyne. Dette er en del av Norge jeg aldri har vært i før. Vi er langt vest i landet vårt, og utrolig majestetisk natur. Og gøy å kunne lære litt mer om hva denne øya har betydd for Norge, og litt av historien her, og selvfølgelig møte de menneskene som jobber her. Her er det både Meteorologisk institutt og Forsvaret da, som har personell.